Jeg heter Anne Karine Brønning, er daglig leder og medeier. Ja, vært i AGS i 12 år. Kjempespennende å jobbe med IT. Jeg heter Alexander Renberg og jobber med markedsføring, salg, kundereisen, synlighet, men også med produkt, løsning og teknologi og tilrettelegge det. 2010, når vi begynte med skytjenestene, så var det rett og slett å gå og banke døren med mye kvalitetsfoner. Og den tiden er jo litt forbi da, nå kommer kundene inn fra nett. Ja. Jeg ser at vi frem til 2016 så gikk vi i Canvas for å spre dette budskapet med skya, rett og slett. Og det var jo bare booke møter, og det var egentlig veldig gøy. Men fra 2016 så har vi fått at nå er det bare digitalt for oss. At vi får nok leads på det, så vi kan på en måte sysselsette de som er her og ha leads hvert år. Det å satse på de pakkeløsningene og være transparent på pris, det passer veldig godt inn i det konseptet vi hadde bestemt oss for å bygge. Vi ønsker å på en måte være ærlig og tydelig og tillitsvekkende hos SMB-kundene. Og nå da i 2015, når vi begynte det her, så passet det bra med å revitalisere hele forretningsstrategien vår. Og websider og alt måtte på en måte utvikles på nytt, ikke sant? Så det ble en veldig sånn drive i firmaen på å få det her budskapet ut. Det vi gjorde var å ta det vi fikk ut av pakkeverkstedet, altså grunnideen med synlighet på pris. Det å klare prisalternativet for kunden, der kunden velger hvilken pakke som passer på han, til den prisen som han ønsker, med funksjonaliteten som han ønsker, og gjerne legger det opp i en god, bedre, best plan. Så verdibudskapet kommer tydelig fram på pakken og sånt nå, det var det vi ønsket. Og så ville vi få leads inn fra nett. Og tanken da er jo selvfølgelig at det, når man ser, når noen kunder kan søke seg fram til priser, og det gjelder meg selv også, hvis jeg skal ha en TV, eller et eller annet, så går ikke jeg inn på en side som ikke har en pris. Da blir jeg litt irritert, og den skifter jeg bort. Noe som vi på en måte så som veldig viktig, da, det er at det er å informere kundene våre om den raske utviklingen som skjer, og da snakker man brukeradopsjon. For Microsoft oppdaterer nå alt på masse, hver måned, masse ny funksjonalitet. Det er veldig vanskelig for oss å reise rundt og fortelle om alle disse småhistoriene, om alle disse featuren du kan gjøre og få til. Så det var viktig for oss å kunne lage et eller annet som kunne formidle det budskapet ut, og samtidig der de kunne bekjempe oss og folka bak AGS og vår kompetanse, at vi hadde kompetanse. Og det var egentlig sånn fredagstips oppstod. Jeg merket behov for at vi ønsket å eksponere oss med video den gangen, og også da lage små, enkle tips som alle kunne se. Når vi startet fredagstipset, så startet vi så enkelt at vi hadde kjøpt et enkelt kamera. Vi brukte telefon, vi brukte en enkel mikrofon. Og så har vi på en måte sett det at vi har investert litt og litt mer utstyr. Og jeg har liksom en tro på det at kvantitet fører til kvalitet, at øvelse gjør mester. Men du må starte et sted. Og når vi startet, hvis vi går tilbake til videoen som vi lagde for 4 år siden, så er ikke det noe som jeg har lyst til å vise frem i dag. Med dårlig morgensveis, og det så ikke ut sånn sett. Men det er den start man må gjøre, og så kan man polere på konseptet og gjøre det. Så det er viktig at man gjør det til sin eget. Synligheten i bransjen, i hvert fall det jeg får høre av de ulike settingene, er at den er ganske stor. Det er mange som får med seg både tips og blogger og en tilstedeværelse på nett, så det er jo kjempegøy. Det er noe vi har jobbet hardt for å få til også, og det du kan si fredagstipset har vært katalysator for veldig mye annet også. Så er det noe med det som har betydd veldig mye for meg, da. Det er det å kunne nå ut til SMB. Jeg husker jeg satt på Microsoft en gang, og det var heldigvis ikke noen Microsoft-mann som sa det. Han kalte da alle som hadde 1-50 bruker for no IT. De har ikke gitt det engang. Og så har vi altså 96% av bedriften i Norge er SMB, fra 1-50. Vi er SMB-land, så det holder.
Så er det noe jeg brenner for, så er det det. Og så er vi en SMB selv. Steve Jobs sa jo en gang i 1997, det er et veldig bra ordtak hvis vi skal referere litt til ham. Så sa han at til det minste var kommentar til internett, som da kom på full fart. Så sa han at selv det minste firma kan virke som det aller største på nett. Nettsiden er den samme som det heter Atea eller AVS. Vår mulighet til å gjøre den like bra, eller synes like bra, organisk, er egentlig helt det samme. Det ene kanskje koster penger for andre, mens vi må bruke tida vår på å få det til. Synlighet med video er jo egentlig veldig viktig, fordi det er som noen sånn sier, de føler, kunden føler at de kjenner deg, har en forståelse, og at du er seriøs også, at du på en måte har noe budskap å komme med. Og nå er det jo flere som lager video også, så da får vi også vise at her har vi kompetanse. Ikke bare jeg som står og tuller på skjermen hver fredag, men vi har også mer seriøs kompetanse i bedriften på SharePoint, på Microsoft 365. Altså, vi kan ta opp en del temaer og med forskjellige personer og vise at her er det jo mange som jobber med forskjellige ting og som er gode på de forskjellige tingene. Så her er du trygge hender. Så jeg tror det har veldig mye tillit til å gjøre. Vi har bygget stein for stein gjennom mange år, men ser at det har vært smart. For SMB så er det viktig å ha et sted å henvende seg. At du kan få alt på ett sted. Og vi har jo brukt masse tid på å bygge kompetanse på egentlig alle områder. Vi leverer jo SharePoint, vi leverer Microsoft CRM, vi leverer Visma, vi leverer telefoni. Og det tror jeg er en styrke for oss. Det har tatt lang tid å komme dit. Men nå er vi der, og vi opplever at det gjør at SMB velger oss kanskje fremfor andre. Og så er det også den at man faktisk kjenner SMB godt, og kommer litt fra SMB selv. Det tror jeg også er en veldig styrke. Med å få råd utenfra, da, det har vært kjempeviktig for oss. Der har vi faktisk, det har vi brukt mye tid på, blant annet med Kogler og også andre. Og det, som jeg ser, som hele forretningsmodellen vår, som vi har endret nå i løpet av de 3-4 siste årene, fra å gå fra type mer tradisjonell IT-teamsupport til abonnementsmodellen, det har vært helt avgjørende. Og det er noe vi i hvert fall har blitt pushet til, da, med å snakke med eksterne rådgivere, og deriblandt deg da, med hele paketeringsmetoden og abonnement. Så, og nå er vi liksom gjennom den runden, og den er ganske omfattende og vanskelig. Når du først har kommet deg gjennom den, så er det bare muligheter for oss. For det er jo en prosess som man må gjennom, som tar tid og som krever investeringer. Men helt nødvendig hvis du skal være til stede i markedet om 5-10 år. Og det er jo det vi vil for da. Når det gjelder disse Kogge-verkstedene som jeg har vært med på, så går jeg alltid inn med en liksom forutbestemt annet som hva jeg skal lære. Og så kom jeg egentlig ut med noe helt annet. Som var noe helt annet enn det jeg egentlig trodde. Og så blir det at man blir veldig giret og begynner da å bygge nye ting. Så det at man får kompetanse utenfra, så man kan bygge kompetanse intern selv, det er kjempeviktig. Og vi har gått på mange skjær de siste årene, vi også. Så har vi heldigvis klart å komme oss over dem og klare å fosse videre. Men det er også noe vi har lært av Kogler, at det er det der at alt skal ikke være ferdig til før du kaster deg ut til dem. Du må lære deg mens du ramler ned, liksom. Bygge vingene mens du ramler ned, og det har vi brukt mye tid på med de ansatte også, at de på en måte skal tørre å våge og heller da kanskje feile en gang, men vinne 3 ganger da. Det er ikke alltid den ene vingen kommer helt ut på veien ned, og da får du en liten smell, men det lærer du så mye av senere. Så tror jeg det er veldig, veldig farlig på en måte å skulle kvalitetssikre absolutt alt før du tør å hoppe, for da kommer du aldri til å hoppe, da kommer du aldri i gang da. Så du må tørre å gå litt på trone. Det kan koste penger, det kan koste litt selvtillit og sånne ting, men det tror jeg er kjempeviktig å få til å tørre å eksperimentere. Når det er i møte med Kogger, da avslutter sånne møter. Da blir det en ordentlig kos da. Ja, det er en ordentlig kos. Ja, det er en ordentlig kos.